Hei sånn sammen, og hjertelig velkommen til en helt ny episode med Asylum Challenge her i dag. I dag så tenkte jeg at vi skulle prøve å dra på museet, som et av kravene til den ene ambisjonen til Cassie. Og vi egentlig blitt litt sånn uenige om reglene her. Noen sier at jeg kan ikke oppgradere ting, mens noen andre sier at jeg kan gjøre det. Så derfor så velger jeg at jeg kjører den veien jeg vil gå. Så har jeg penger til det, så kan jeg oppgradere det. Som det. Rett og slett, som bestemmer jeg det nå. Som det. Dette jo en litt sånn, jeg følger ikke reglene slavisk, fordi det en serie som jeg da bare spiller en gang i uka, på grunn av at det da går ut mot YouTube. Så derfor så må jeg da, jeg kan ikke følge det så slavisk med reglene. Så hang in there with me. Hvis dere synes jeg gjør noe helt merkelig, så skrik ut i kommentarfeltet, eller så håper jeg at dere har forståelse på hvorfor jeg gjør ulike ting. Så derfor så bryter jeg da litt regler nå med at vi da ikke har lov til å forlate huset, med at vi da forlater huset for å da dra på en flukt ute. Altså vi skal ikke flykte, men vi skal da på en tur. Så det vi kan gjøre før vi drar, at vi går og bruker toalettet. Og når hun ferdig med det, så tenker jeg at vi drar med hele gjengen. Nå ligger det jo en gjeng her og sover. Men jeg tenker at det går greit allikevel. Der du ferdig med den, så da drar vi ut. Da tar vi med hele gjengen som vi bor med. Så drar vi da til museet i byen vi bor i. Da vi fremme. Jeg har ikke tenkt på at klokka tre på natta. Jeg tenkte ikke over klokka i det hele tatt. Men det vi skal gjøre at vi skal se på eller beundre tre malerier her. Så da kan vi da gå på det første se på sammen. Neste bilde, se på. Og så kan vi ta den her til slutt. Der vi på to av tre. Og 3 av 3, supert! Fikk ferdigheter med rampestreker med de nye ferdighetene Bjørg har fått med rampestreker, kan hun gi andre simmer elektrisk støt i hånden og gjøre andre rampestreker. Etter hvert som ferdigheten blir bedre, blir nye handlinger tilgjengelig. Hva det vi gjør nå? Vi gjør egentlig ingenting spesielt. Jeg tror kanskje at vi må dra hjem, men alle stinker, og de må på do, og de trøtte, så jeg tror nok det beste at vi reiser hjem igjen. Da må vi få låst opp døra her, slik at folka kommer seg gjennom. Låst opp. Så tror jeg kanskje at jeg låste den. Nei, det gjorde jeg ikke. Vi må da få hele bunchen inn her. Du kan gå og ta deg noe mat. Kan du da spise frokost, egg og riste brød? Kan folk her få lov til å gå inn? Vær så snill. Hvor mange mangler vi her nå? Kan du seriøst gå og lag da? Greit, gå og legg deg da. Kan du være så snill gå? Seriously, kan du gå og legge deg? Loppemarkedet i byen. Kanskje vi skal dra på i dag. Nei, altså vi kan ikke gjøre det, altså. Nei, vi kan ikke begynne med det. Men han her, jeg nødt til å jukse litt nå for å få inn han. Så kan du da til en, og så går vi da her, og så trykker vi da teleporter hit. Jeg tror ikke at det noen flere som rømlinger her nå da. Vi ser, hun inne, og han der, hun der. Han kommer seg ikke inn. Kan du teleportere dit? Why? Ok, greit. Kan vi da låse opp og gå hit? Sånn. Da tror jeg ikke at det noen flere som skal inn her nå. Skal jeg bare ta og lukke døra på sikkert skyld, sånn at jeg ikke glemmer det. Lokk for alle.
Hun der, og han der, så da alle inne igjen her nå. Så da venter vi egentlig bare på at Cassie skal stå opp igjen, sånn at vi da kan fortsette på neste punkt her, som da fullføre 10 ensomme malerier og komme til nivå 6 i malferdigheter. Du kan egentlig stå opp nå, for du ikke så trøtt lenger. Kan du gå og reparere den her, og du må reparere den der. Nå som du ferdig med det, kan du da gå og ta deg en person med mat. Og så må vi få snakket med noen her. Kan vi da snakke med Elin? Bli kjent med den. Eller dropp det. Du kan bli kjent med Karin. Krangle om musikk. Vi hadde egentlig ikke trengt å begynne å krangle, men vi trenger bare å snakke med noen her. Diskutere interesser. Diskuter fargeteori. Kan vi diskutere om å være ubekvem? Det var litt ubekvemt at du fjerta rett ved siden av meg her. Du, seriøst? Du også? Ja. Seriously? Hva det her for noe? Det bønner? Det der? Pølser og bønner, vet du. Det derfor de går rundt og promper. Seriøst, det så ekkelt. Men kan du gå bak hit, og så tar du og selger den her. Selv til samler. Grisunge, ass. Da vil vi male et eksepsjonelt maleri, så vi må egentlig bare fortsette her og male videre. Vi skal jo også male 10 enestående malerier, og vi har klart 0 av de. Vi snart ferdige med maleferdighetene, så jeg håper at... hvor langt vi med de nå? Nå vi på 66%, så har vi da altså 2/3 vei. Vi trenger snart å gå på do også, og så vi trenger fortsatt sosialt. Kom til nummer 3 i matlaget. Cassie har lært oppskriften på fritert tilapia, sjokoladekjeks og pannekaker. Hun kan også snakke om matlaging med andre simmer. Kan du legge vekk den, og så klokka 10, og det en ledig seng her. Kan du løpe fort og ta den? Kan du være så snill, løpe fort og ta den senga der? Og hvem kommer først? Per eller Cassie? Det ble Per. Sorry, girl. Men det en ledig seng her. Kan vi gå og legge oss der? Her har Per valgt å hoppe opp i senga, så vi må få han med. Jeg skjønner ikke hvorfor de gjør det her. Vi venter en times tid, og så får vi han ned fra senga, for da kan jeg pause spillet og gå inn på hver enkelt, så jukser vi ikke så mye. Halvtime igjen, 10 minutter, og pause! Nei. Og pause! Yes, herlig. Da kan vi gå gjennom alle her og se om de har noe i utstyrslista si som de ikke skal ha der. Se ikke ut som at noen av de har det, det bare noen som mat og sånn. Han har noen bøker, dem kan du da legge inn her igjen. De skal du ikke ha. Og så kan vi da ta på testing sheets igjen, og så trykker vi da teleportere hit. Jeg skal bare sjekke de andre først og fremst her. Du skal ikke ha den boka der, så da fjerner vi den. Og du grei. Så da må vi bare få Per ned igjen fra den senga. Hvis du hver sånn helt kan få lov til å hoppe ned der. Thank you. Første vi kan gjøre her å gå og ta oss en dusj. Vi trenger definitivt det. Og videre så trenger vi da mat, spis frokost,
pannkaker. Jeg skjønner virkelig ikke hvor det fordi det sånn, sånn som hun bak her da. Hvorfor går jeg bare og legger seg sånn, og ikke legger seg på ordentlig måte? Det har jeg lagt merke til på flere av de her, at de legger seg bare og slapper av og ikke sover. Og da gjør det jo til at de går rundt og stuptrøtte konstant. Dagens post levert, og vi skylder 945 millioner. Vi har 1608, så det ikke noen krise som sett. Men vi må gå på do, og vi trenger noe moro, og vi trenger sosial. Men vet du hva, folkens? Det tror jeg kanskje noe jeg gjør off-camera. Dere trenger ikke å se på at jeg går på do eller går og snakker med noen. Så jeg tror kanskje at jeg avslutter denne episoden her nå. Legg gjerne igjen en kommentar under her hva du vil at skal skje videre i den serien her. Og legg gjerne også igjen en kommentar på hva slags ambisjonsbygging du vil at vi skal fortsette med etter maling. Men da vil jeg uansett få takke meg, og så ses vi igjen senere. Ha det bra!